Hei, det søndag, og her sitter jeg i min kontorkrok bak pulten. Jeg kan først fortelle deg om denne glitrende boken. Om du forteller og ikke har denne boken her i en samling, så anskaff den. Det norrøne gude- og heltesagn av P.A. Munch. Den uvurderlig som oppslagsverk innenfor norrøn diktning, hvilket jo du som norsk forteller driver med, selvfølgelig. Spesielt i disse dager hvor det så mye høyrevridd som skjer i Europa, og samtidig så det internasjonalt fokus på det norrøne. Neste uke skal jeg for eksempel gå og se Edda på det norske. Det søndag. I kveld så det fortellerkafé på asylet. Jeg skal fortelle sammen med en rekke andre fortellere, så jeg skal gå gjennom det jeg skal fortelle der. Og det jeg skal fortelle, det har jeg ikke fortalt noe særlig, men grunnen til at jeg skal fortelle det jeg skal fortelle fordi det var den første fortellingen jeg fortalte på fortellerkafé i 1996. Det var før det kom på asylet, for i dag så skal det jo feires 20-årsjubileum da på asylet. I morgen så det lansering av denne lista til immateriell kulturarv. Der skal jeg ha et innlegg i en paneldiskusjon. Må jo sørge for at muntlig fortellerkunst involvert der også. Ja, det noe mer som skjer da? Fortellerfestivalen nærmer seg, og du som forteller i Norge, du kommer jo selvfølgelig, for det én ting du må delta på som forteller, det jo fortellerfestivalen, den internasjonale fortellerfestivalen i Oslo. For det et samlingssted for fortellere. Så her var det litt sånn produktplassering også. Ja. Men tilbake til P.A. Munch. Så her finner du da oversikt. Og denne boka får du helt sikkert tak i på et eller annet antikvariat også. Selv om den gammel, men det kommer jo ut i nyutgivelser innimellom. Og en skatt av en bok når det gjelder som oppslagsverk da, innenfor norrøn diktning. Det noe annet å snakke om på en søndag morgen? Nei. Og jeg kan sikkert fortelle en fortelling, kanskje jeg skal ta en fortelling om Hodja. Hodja, han jo kjent for fortellere over hele verden. Og ikke bare fortellere, men også vanlige folk i gåseøyne. Hodja, han jo kjent for både sin visdom og sin dumskap. Og han da lokalisert til et sted i Tyrkia. Så var det da noen forskere som ville funnet av hvem denne fantastiske Hodja var. Så de dro av sted til Tyrkia og undersøkte her og der, og etter hvert fant de veien fram til den landsbyen hvor Hodja var kjent for å bo i. Og når de kom til utkanten av landsbyen, så de en statue, og den statuen var da esel med Hodja sittende på. Det var bare det at Hodja satt den gale veien. Han satt med ansiktet mot eselets rumpe. Og de gikk nærmere statuen, og der stod det da en tekst på statuen som sa, du så sikker på at det Hodja som sitter i feil retning? Uansett, forskerne de gikk inn i landsbyen, og de tenkte at nå skulle jeg endelig få finne ut av hvem denne Hodja var, hvor han hadde sin visdom fra. Så de gikk inn i landsbyen, og noe av det første de la merke til var at det var en pil som stod midt i en sånn skyteskive, malt skive på en legg. Jeg tenkte ikke noe særlig over det. Det var jo vanlig enkelte steder at man kunne treffe blink med pil og bue.
Så de gikk videre, men så fikk de øye på nok en målskive med en pil midt inni. Og stadig, mens de gikk gjennom landsbyen, så de stadig dette her. Her og der fikk de øye på en pil som stod midt i øyet på en målskive. Og de tenkte, ikke bare har de Hodja her i denne landsbyen, men de har tydeligvis også en dyktig pil- og bueskytter. Kanskje en jeger, men som alltid treffer målet, blinken. Så de gikk gjennom landsbyen, og oppe en høyde så de at der står det en liten korpulent kar med en turban på hodet og med skjegg, og de forstod at dette måtte være Hodja. Og ikke bare det, de så at han stod der med pil og bue, og de tenkte, Hodja er denne dyktige skytteren. Så da de fikk øye på Hodja, så sprang de bortover oppover åsen og opp til Hodja, mens de snakket i munn på hverandre og spurte Hodja, hvordan er det mulig, hvor får du din visdom fra, hvordan treffer du, hvorfor treffer du alltid, både med dine ord og med dine piler? Og Hodja, han bare løftet hånden for å stilne flokken med forskere, og sa, følg med nå. Så han tok og la en pil på buen, og han spente buen, og så siktet han, men han siktet litt hit og dit, og litt frem og tilbake, og litt opp og ned, før han puff, slapp pilen, og pilen for fremover, og dunk, stod rett i en husvegg. Det var ingen blink der, en målskive. Men Hodja, han bøyde seg ned, for på sin ene side så hadde han et malingsspann. Så tok han malingsspannet og penselen, og med forskerne i hakk i hæl, sprang han nedover åsen bort til pilen, og så sa han, følg nøye med. Og så malte han blinken rundt pila. Og det handler vel også om muntlig fortellerkunst, at du har en fortelling, og så skal du formidle den i en bestemt kontekst, og så maler du den konteksten rundt fortellingen. Ja, det får være dagens visdomsord. Nå skal jeg øve både på det som skal være i dag, i kveld, og det som skal være i morgen, og fortellerforestillingen til festivalen. Det er søndag, men det er ingen hviledag her i gården. Ha en god uke.